Han har bare litt av en innføring først da, før vi begynner. Kanskje det er smak. Er det mange som vet om haiku? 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 Den har begynnelse i Japan, men den blir skrevet over hele verden. Og det som vi har observert litt grann situasjoner her på festivalen, og så har jeg prøvd å skrive noen ord, og så skrive haiku. Haiku består av fragmenter og fraser. I japansk haiku skrives på en linje stående. Men det kan du ikke gjøre på norsk eller på annet språk. Det går ikke. Derfor må vi lage tre linjer. Og ofte så er det kutt i diktet. Og så er det noe litt man skaper aha-opplevelse. Men det er forskjellig opp til hver enkelt hvor man opplever det. Også haiku er prøve å fange momentet. Det er akkurat sånn som kamera. Det er stillebilder av natur. Og i haiku, vanlig haiku, så er det årstider er også viktig. At årstidene kommer inn i her. Det nevnes, det kjennes, det føles årstiden. Det er det som er haiku. Sånn klassiske haiku kan jeg si, som går over hele verden og blir oversatt av i alle mulige språk, det er sånn. Gammel dam, en floss hopper, liden av vannet. Det er klassiske, som er skrevet av Barsen. Ja, legg sin 4-5 minutter siden. Og så har jeg skrevet noe angående Midt-Nordisk Kunstfestival. Først og fremst, jeg må kanskje ha litt innledning i hver haiku. Og det er sånn, først er sånn at når jeg har vært, ikke bare nå, men i årene, så har jeg opplevd at folk er så konsentrert. De lager så flott, man blir jo overrasket. Og da prøver jeg å beskrive. Beskrive i noen situasjoner. Da leser jeg. Midt-Nordisk Kunstfestival. Sommerfugl. Landet. Og mal blomst. En gang til. Og det er sånn. Morgensamling. Hun får viktig beskjed på mobilen. Den er også
studiet. Morgensamlingen. Kan jeg si igjen? Morgensamlingen. Hun sitter og lytter. Hjertebank. Men da prøver jeg å fange på en annen måte. Det er sånn. Kunstfestival. En deltaker pensler. Potetåker. Intens som mulig. Og så rundt 6-7-10 så drar jeg på hytta. Så der jeg bruker å være. Og da er det veldig fint at man kan lade opp batteriene. Hytta er ikke så langt unna. Det var fint å kjøre derfra. Og så hører jeg at, at folk langt ut på natten jobber dem. Så sier de, ja nå har vi jobbet to. Det var så skikkelig stemning, det var fantastisk. Og da har jeg tenkt å fange det i helga. og det er sånn. Et stort lerret. Han blander i malingen en sommernatt. Vi får så god mat her. maten som jeg spiser her, så mye mat spiser jeg ikke på flere uker nesten. Men det er jo det er sånn at det er her man spiser. og så kommer jeg på dere sånn Midt-Nordisk Kunstfestival. Midt-Nordisk Kunstfestival? Er det bare Midt-Nordisk Kunstfestival? Er det noe mer? Og så en dag så satt jeg her, eller der bortpå. Så satt jeg, og så en som kom med naan og tikka masala. Så sa jeg, hva spiser du? Det er tikka masala. Hva er det for noe, sa jeg? Og da prøver jeg sånn å lage en slags gummi-situasjon. Da er jeg sånn. Midt-Nordisk Kunstfestival. Nordmenn. Svensker.
Og dansker spiser en inder. En grønn mat, og det hun tar ut, ja, var det du, ja? Jeg spurte henne en sånn del ting, men den kuttet jeg bort, men jeg tok noe annet. For hvis du lurte på hvorfor jeg spurte sånn, hvor mange kilo var man spist i året, og da tenkte jeg at jeg må, da tenkte jeg at jeg må kanskje gå bort fra detaljene, men lage en annen type. Jeg synes det var morsomt, og du kom jo med en pose med masse ting. Og så skulle vi snakke om økologisk mat og grønn mat og så videre og så videre. Så spurte jeg, du selv er vegetarianer, så spurte jeg, men spiser du sånn kjøttetende planter? Men de var ikke sikre om det. Jeg tror jeg spiser av dem, og da er du vegetarianer. Da er det sånn, jeg ser. Økologisk mat. Han holder i hånden en gul banan. Det som gjør at, og jeg har sagt det mange ganger, at det er en slags gjensidig prosess, som vi også får veldig mye tilbake. Tusen hjertelig takk til dere alle sammen. Applaus.